Da har vi kommet fram til 10.000 kroner spørsmålet. Hva er postmodernisme? Postmodernisme, det blir ofte fremstilt som å gjenkjenne og godta at vi som mennesker er formet av den kulturen vi er en del av. Kulturen, som er et resultat av våre følelser, estetikk, arv, som preger oss. Mens de som vokser opp et annet sted, de vil bli preget av det stedets kultur. Så et postulat som mange vil kjenne seg igjen i når det er snakk om postmodernisme, er følgende. Det finnes ikke noe som kan gjøre krav på å være objektivt riktig eller sant. Alt avhenger av hvem jeg er, alle standpunkter og verdier er likegyldige objektivt sett. Dette fordi alle slike er subjektive og ikke kan gjelde for alle overalt. På hvilken måte kan postmodernismen være relevant for minoritetene i Norge? Jo, det kan være relevant fordi de kan oppleve dette som noe fremmed som deres kultur ikke verdsetter. Postmodernismen er noe som påvirker måten mange i Norge tenker om og lever i verden. Og det kan være veldig fremmed for minoriteter som bor her i landet. Og det vil da gi en utfordring i hvordan de skal forstå det norske samfunnet. Vi har et eksempel her på at det er få minoriteter som velger yrker som passer med begrepet postmodernisme. For eksempel kunstner, idrettsutøver, leder. I stedet så går de for sikre yrker som på mange måter har fasitsvar. Til sist så har vi denne sliden med mulige utfordringer. I skolen så vil det verdsettes at eleven stiller spørsmål ved vedtatte sannheter. Det har ikke alltid vært sånn, og ved noen skoler så er det ikke sånn enda, men det blir mer og mer av det. Kreativitet og evne til å tenke selv og tilpasse seg forholdene rundt seg, det legges det mer og mer vekt på i stedet for å pugge fakta. Dette kan bli konfliktfylt for de minoritetsgrupper som ser på læreren og fagstoffet som autoriteter som en bør kopiere. Ikke stille spørsmål ved.